New holes and stuff. Okay. First time I actually, that's my first base jump. First base jump? Yeah. Oh wow, congratulations. Thanks, thanks. That's cool, that's a cool way to do it. Very it is. Cool. Up! Cover Jim. Thanks. Ja, det var bra. Morsomt å se på. Det var deilig å hoppe. Konge, var det fett eller? Du ja, var det så bra. Fuck, nydelig, nydelig exit. First base jump. Yeah? Yeah. Way, way to go, man. Deilig. That was great. Bra, Tom. Nydelig, ja, Simon. Der gjorde du alt du skulle, liksom.
liksom. Fy faen, det var bra gjennomføring, ass. Den der er det ikke mange som gjør. Den er det ingen som slår. Deilig, så alt er smart. Når jeg kommer ut, så satt jeg ut. Der, altså bare...